klar med dette? Ruskendagen 2015. Ruskendagen 2015. For offisielt åpnet. For offisielt åpnet. Da ser det ut som dagen i dag er i ferd med å ebbe ut. Det er jo da første gangen vi arrangerer Ruskendagen, så dette har vært et fantastisk flott arrangement. Og jeg er helt sikker på at vi heretter kommer til å få en by som etter hvert kan bli en av Europas reneste byer.